Fluefiske, det handler jo om drømmer, og for min del så er det jo fluefiske etter laks som gjelder. Drømmene handler selvsagt om den store laksen som utfordrer til det ypperste, men også om fine naturopplevelser og trivelige turer elvelangs med gode venner. Lengselen etter en ny sesong og de første kastene i jakten på de store junilaksene er alt som betyr noe utover våren. Og de siste dagene før sesongstarten så stiger spenningen ytterligere, og man blir jo helt fraværende fra alt som ikke har med selve laksefisket å gjøre. Laksesesongen i Norge er jo veldig kort. Derfor blir jo ventetiden på en ny sesong alt for lang. Heldigvis er det mer enn bare fluestanger som lokker meg ut på tur i løpet av året. Jeg liker jo å vandre i fjellet både på høsten og om vinteren. Turene i fjellet om høsten gir meg store naturopplevelser med flotte høstfarger og frisk fjelluft. Og på disse turene så får jeg god tid til å tenke over de nye erfaringene jeg fikk i årets sesong. For min del så blir disse turene en totalopplevelse. Naturen i Norge på sitt flotteste i fjellet om høsten. Og når jeg vandrer i fjellet så finner jeg virkelig roa. Og ofte så tar jeg meg selv i at tankene nå de dreier seg om nye turer med fluestanger til sommeren. Og når endelig vinteren kommer, så går jeg mye på ski. Det blir mange treningsturer på langrennsski, men også toppturer med fjellski. Det lyset jeg opplever i fjellet vinterstid er bare helt magisk. Når du bestiger en fjelltopp, samtidig som en sen vintersol dukker opp i horisonten, ja, da er turgleden helt på topp. Men tankene mine, ja, de dreier seg om den kommende laksesesongen. Og det er omtrent sånn at på hvert stavtak jeg tar, så tenker jeg på noe som har med neste sesongs laksefiske å gjøre. Men det er vel sånn det er å være en lidenskapelig fluefisker. Videre utover vinteren så blir det jo en del fluebinding, men også kastetrening med fluestanger. Det er jo viktig å videreutvikle kasteteknikken før en ny sesong. Men ikke minst så er det herlig å bare gjøre de første kastene i det nye året. Og når våren endelig kommer, så øker jo spenningen. Jeg liker å følge med på snømengden i fjellet i løpet av vinteren, men også på vårens utvikling i forhold til når vårflommen kommer. Alt dette betyr jo mye for hvordan vannstanden blir i sesongåpninga. Og etter en lang ventetid så blir det endelig sommer og sesongstart. Man håper jo selvfølgelig på å få den første laksen så tidlig som mulig, og gjerne allerede det første døgnet. Men det er ikke alltid at det går sånn. Og det ble en del turer på meg før jeg fikk den første laksen i denne sesongen. Jeg fisket i flere forskjellige elver, men det ble mange bomturer til å begynne med, før jeg endelig på en tur til Verdalselva lyktes med å ta årets første storlaks. Så i denne sesongen ble ventetida enda lenger for min del i forhold til det man drømmer om hele vinteren. Kaos. Fy faen. Det er neppe helt kaos. Storlaks, vet du. Helvete, altså. Storlaks. Oi. Det var verdt ventetida, altså. Det var faen meg verdt ventetida. Så jævlig som jeg tok, da. Det hoppet flere smålakser. Kanskje en mellomlaks i det området. Og så gikk jeg på med 257 kompaktlina. Og dæven hvor han tok ned i krysset her, altså.
Den følelsen man har i kroppen etter å ha landet årets første laks, ja, den følelsen er bare helt enorm. Endelig fikk jeg oppleve det jeg drømte om gjennom hele den lange ventetida. Laksen var jo i 10-kilosklassen, så det var absolutt en stor og fin junilaks det. Men så er det ofte sånn, at når man har først fått én laks, og kommet godt i gang med fiskinga, så trenger det ikke å ta så lang tid før neste laks tar flua. Og akkurat det skjedde jo på denne turen. Så når laks nummer 2 tok flua, så ble jo virkelig vinterdrømmen om den store junilaksen innfridd. Så dette blir gode minner å ta med seg på høstens kommende fjellturer. Jeg føler meg jo veldig heldig som kan dra på tur i den norske naturen året rundt. Det er noe jeg verdsetter veldig høyt. En ny årstid betyr bare nye turer å se fram til for min del. Uansett om det er fjellet eller en vakker norsk elvedal som lokker meg av gårde på nye eventyr.